Hvorfor tok det så lang tid for en tidligere verdensmester å melde seg på Birken? Den enkle grunnen egentlig er at det kom noen små barn. Ja, og så blir det mindre og mindre trening, og så en som har vært så godt trent som en er som toppidrettsutøver, synes det blir så stusselig når formen bare daler. Så, og til slutt har den dalt så mye at da kan man like gjerne gå. Hvordan synes du løpet gikk? Helt greit. Jeg hadde bestemt meg for ikke å presse så veldig og sånn, heller nyte turen. Så masse fine perioder, også ikke fullt så morsomt når krampa kom. Og den kom stadig. Ble du påvirket mye av vinden? Ja, altså nå har jeg jo bare lest om det ene fjellet og det andre fjellet og Dølefjellet og Raufjellet, og jeg visste ikke hvor jeg var. Jeg spurte noen rundt meg, hvor er vi på vei nå? Men han visste ikke han heller. Men det er ikke opp mot Raufjellet, det driver og blåser litt. Ja. Nei, den var heldigvis ikke så gæren. Det kan sikkert være mye verre. Og så fant jeg noen rygger å gå bak, som stort sett så gikk det bra. Hva var målet i dag? Jeg skulle være fornøyd hvis jeg klarte å komme ned rundt 4 timer. Og 4.21 er vi der. Ja. Og så var målet å ha en fin opplevelse. Altså jeg hadde lyst til å få med meg Birken-opplevelsen. Og det har jeg fått. Hadde du bra ski? Ja, helt greie ski. Helt fine ski.